Det å bare legge den biten dobbelt, så det liksom metode nummer tre som jeg sa. Ok, vi gjør det sånn, der. Så skal den inn. Så nå tar vi den under. Der. Og da det sånn, straks du har fått den under, så det veldig fint å gå inn i duken. Fordi at når vi nå trykker den stille og rolig under herfra nå, så vi halvveis før vi får begynt omtrent. Så, og så vil hun vil fjerne den fordi den forvirrer litt. Så tar vi den. Så gjør vi akkurat det samme. Bare folder den opp sånn, så har vi, ja, sånn der. Og skal den over spineboard eller backboardet. Sånn der. Og her kommer jo det at her må vi være litt forsiktig. Nå vil vi ofte av noen sykepleiere og andre få litt grann avlastning når vi trykker den innunder. Stille og rolig. Og sånn det der. Ikke sant? Og det jo bare så vidt du kommer innunder hans skinke her, ikke sant? Men det finnes nok til det. Så hvis vi nå, og det fine at du behøver ikke gå under her, du kan gå på hver, der det luft, der det luft, så kommer den innunder. Så nå den under halvannen. Og da trenger vi noen, eller to stykker til å stå der. Og som vi sa, så lenge vi har det glatte som er lagt inn, så skal trykket til det glatte. Og da det bare for oss å legge et lite trykk på. Så vi kan godt ha, ja vi kunne godt ha hele rekken, men da blir bildet veldig forskjellig. Kanskje, ja vi kan ta med en sykepleier til. Ja. Ja. Så vender vi stille og rolig over, og det alt. Og når dere da får tak i det hele. Hey. Du merket ingenting. Nei. Så det var